I pressemelding fra Buskerud Arbeiderparti den 8. desember refereres det til et møte mellom den politiske ledelsen i Helse- og omsorgsdepartementet, ledelsen i Helse Sør-Øst, Multiconsult og Buskerud Arbeiderparti, der planene om nytt sykehus på Gullaug-tomta ble skrinlagt. Like etter dette konkluderer også regjeringen med en samlokalisering av psykiatrien i Drammen. Mener statsråden at denne styringsformen er i samsvar med foretaksloven? Denne saken er blitt behandlet i samsvar med foretaksloven. Jeg er opptatt av at staten skal opptre som en ryddig sykehuseier, og vi legger til rette for nye og nødvendige investeringer. Etter at staten overtok eierskapet, er det skjedd en betydelig økning i investeringstakten. Det er riktig at vi har gått bort fra tomten på Gullaug som følge av Multiconsult-rapporten og vurderingene av denne. Dette ble endelig slått fast i foretaksmøtet i Helse Sør-Øst 6. januar i år. At denne saken skulle behandles i foretaksmøtet følger av tidligere vedtak i foretaksmøtet 17. desember 2007 og 26. januar 2010. Multiconsult-rapporten ble oversendt fra Orica Dyno Nobel til Helse Sør-Øst, RHF, i 1. november 2010. Siden har den vært offentlig tilgjengelig på Helse Sør-Øst sine nettsider. At både departementet og representanter fra Buskerud Arbeiderparti var interessert i å høre om Multiconsult og Helse Sør-Øst sine vurderinger i denne saken, er neppe overraskende. Saken ble styrebehandlet i Helse Sør-Øst, RHF, 16. desember 2010, og jeg holdt foretaksmøte 6. desember på bakgrunn av henvendelse fra Helse Sør-Øst av 21. desember 2010. Det ble i vedtakspunkt 4 i foretaksmøtet 17. desember 2007 slått fast følgende, sitat, «I perioden frem til nytt sykehus er realisert, må Helse Sør-Øst, RHF, søke å finne en forsvarlig løsning for psykiatrien, som i dag er lokalisert ved psykiatrisk avdeling Lier.» Sitat slutt. I foretaksmøtet gav jeg som føring for det videre arbeidet med nytt sykehus i Buskerud, Vestre Viken helseforetak, at det nye sykehuset skal inneholde tilbud innen psykisk helsevern, som en del av den samlede løsningen for psykisk helsevern i Vestre Viken. Det vil si en samlokalisering av tilbud innen somatikk og psykiatri i tråd med det som er vel anerkjente faglige anbefalinger. Detaljene knyttet til valg av løsning vil Helse Sør-Øst måtte komme tilbake til på et senere tidspunkt. Videre behandling av denne utbyggingssaken vil skje i samsvar med foretaksloven og i samsvar med føringene fra Prop. 1 S 2010-2011 knyttet til sykehusinvesteringer over 500 millioner kroner. Den formelle prosessen som statsråden redegjør for, innebærer at eierstyringen i denne saken først skjedde 6. januar i år. Dette stemmer ikke med den informasjonen som har kommet frem i pressen og fra Buskerud Arbeiderparti. Foretaksloven slår fast at eierstyring skal kun skje på foretaksmøtet. Hvordan vil da statsråden forklare at det ble avholdt et møte den 8. desember mellom statsråden, ledelsen Helse Sør-Øst og Buskerud Arbeiderparti, som resulterte i en pressemelding om at Gullaug-tomta var skrinlagt, samt at regjeringen den 16. desember bestemte at det nye samlokaliserte sykehuset skulle ligge i Drammen, samme dagen som styret i Helse Sør-Øst vedtok å sende saken om at de ønsket å droppe Gullaug-prosjektet til departementet? Det var helt klart at Helse Sør-Øst måtte komme tilbake til departementet. De hadde ingen fullmakter å gå videre med Gullaug-tomten. De skulle komme tilbake til departementet etter de undersøkelsene som var gjort. De undersøkelsene som Multiconsult hadde avdekket, de viste at det måtte omfattende sikringstiltak til for at man overhodet skulle kunne bygge på denne tomten. Og det viktige for Buskerud, det er jo at man kan finne en fremtidsrettet løsning som man er enig om. Jeg har forstått det sånn at Drammensalternativet har man tidligere også vært innom, men av ulike grunner for mange år siden så ble det gått fra. Nå er det ledige arealer i dette området, og da er det viktig å se, er dette noe som man kan samle seg om, fordi at vi ønsker å ha en fortgang i fremdriften av nytt sykehus i Buskerud. Og en viktig premiss i dette er også at man skal kunne samlokalisere somatikk og psykiatri. Det betyr ikke nødvendigvis at vi kan si i dag hvilke deler av psykiatrien på de to institusjonene som er i området som skal inn i det nye sykehuset, men det er en helt klar føring at det skal samlokaliseres.
Statsråden har i svar til representanten Jan Tore Sanner sagt at Vestre Viken helseforetak skal ha med representanter fra de berørte kommunene i en styringsgruppe for det videre strategiarbeidet med nytt sykehus i Drammen. Hvilket strategiarbeid det de egentlig inviteres inn til? Beslutningen synes å være tatt av ledelsen i Buskerud Arbeiderparti og regjeringen med hensyn til det store spørsmålet som gjelder samlokalisering av somatikk og psykiatri. Innbyggerne i Asker og Bærum reagerer sterkt på den udemokratiske overkjøringen som har foregått i sykehussaken. Nå som Gullaug-prosjektet skrinlagt, vil da statsråden åpne for at styringsgruppen for det nye sykehuset får se på dette med samlokalisering av somatikk og psykiatri på nytt, og vurdere om Blakstad sykehus kan være et like godt og kanskje et bedre alternativ som psykiatrisk sykehustilbud i Vestre Viken helseforetak? Statsråd Strøm-Erichsen. President, det som viktig for meg, det at vi får fremdrift i et nytt sykehus i Buskerud. Jeg veldig opptatt av at man i videre arbeid med dette sykehuset også tar med de andre kommunene, store kommuner som viktige i Vestre Viken, men dette jo da kommuner som har sitt sykehus i Bærum, og det primærsykehuset for dem. Så når det gjelder hvilke funksjoner som skal inn i dette sykehuset, så det litt tidlig i forhold til prosessen, og det slett ikke sånn at noen hektet av her. Her dreier det seg kun om hvor skal man drive videre planlegging, og man må i hvert fall først finne ut at her satser man på å bygge videre, her skal vi planlegge nytt sykehus, og så i ro og mak og se hvordan kan vi inkludere alle funksjoner på en best mulig måte, og selvfølgelig i et sånt arbeid så blir også kommunene som berørt trukket inn. Men det å si i dag hvilken av disse funksjonene som skal inn og hvilke som ikke skal inn, det helt umulig for meg å si. Det som viktig, det at psykiatri skal inn i det nye sykehuset som en del av sykehusets totale ansvar.